Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og velkommen tilbake til en ny Norway Twins lesevideo. Jeg er bare nødt til å få ut den her så fort som mulig, fordi at jeg kjøpte boka i går og leste den ut i går. Jeg tror jeg brukte 3 timer til sammen på hele boka. Jeg har lest Harry Potter and the Cursed Child. Det her er manuset til teaterforestillingen som går i London akkurat nå, med den liksom 8. boka i Harry Potter-verdenen. Jeg er totalt forelsket. Jeg har lyst til å lese den en gang til, men nå skal Pia få lov til å lese den. Så får jeg heller lese den en gang til etterpå. Historien i boka starter på en måte der bok 7 slutta, med at de er på plattform 9¾ og skal sende av gårde Albus og Rose til sitt første år på Hogwarts. Og så hopper det litt i tid ganske kjapt. Så hopper det 3 år frem i tid, og så hopper vi da 1 år til frem i tid ganske kjapt. Sånn at hovedhandlingen i boka foregår under 4. året til Albus på Hogwarts. Jeg har ikke lyst til å gi noen hint til hva som skjer, for jeg vet at det er sikkert mange der ute som har lyst til å lese denne boka her, og som ikke har lyst til å bli, at de ikke har lyst til å bli røpet noen ting. Det jeg kan si er at jeg synes det er veldig fint at de karakterene vi kjenner og er glad i fra Harry Potter-bøkene, sånn som Harry, Ron, Hermione og Ginny, at du kjenner dem igjen. Harry har blitt voksen, ja, men han er fortsatt Harry Potter, sånn som du kjenner han. Ron er fortsatt veldig tøyset og tullete og sånne ting, og jeg er bare så utrolig fornøyd med denne boka her. Jeg feia igjennom som ingenting. Nå er det jo litt det at han har skrevet som et manus, så mye, altså 99% av boka er jo manus, eller replikker. Noe som er veldig forskjell fra de andre Harry Potter-bøkene, hvor det var mye indre tanker og på en måte beskrivelse av hva som skjedde rundt og sånne ting. Jeg er bare så strålende fornøyd. Jeg har lest den på engelsk, fordi jeg mener å huske at jeg leste det at den norske versjonen kommer ikke ut før i oktober. Så lenge kan ikke jeg vente, pluss at jeg ville mye heller lese den på engelsk. Men det jeg kan si er at boka handler om Albus Severus Potter, som da er yngste sønnen til Harry Potter og Ginny Weasley. Han har et veldig anstrengt forhold til faren sin, fordi at jeg tror han føler veldig på det å være Harry Potter sin sønn, tror jeg, at det er det mye bunner i det. Boka handler da om han og hans bestevenn Scorpius Malfoy, som da er sønn til Draco Malfoy, og forholdet de får på skolen, og eventyr de finner på. Det er en utrolig spennende bok, synes jeg. Selv om det bare går i replikker, så å si, så er jo det her manuset til teaterforestillingen, som forresten jeg hadde gitt hva som helst for å kunne reise til London og se den teaterforestillingen. Altså, jeg har så lyst til å se den, særlig etter å ha lest boka. Men boka er morsom. Jeg ble veldig rørt visse steder. Jeg skal innrømme at det kom noen tårer her og der, men boka er morsom, den er spennende, man blir veldig knyttet til disse karakterene, man blir glad i karakterene, og det setter jeg veldig stor pris på, for det ble jeg når jeg leste de andre bøkene også. Og det er en veldig fin flyt i boka, og det var det som gjorde at jeg leste den så fort også, fordi at det var liksom, det var en typisk Harry Potter-bok, sånn at du klarer nesten ikke å vente med å få vite hva som skjer på neste side, sånn at du må bare lese. Jeg satt oppe til 2:30 i natt og leste den ferdig. Men strålende fornøyd, og for alle Harry Potter-fans der ute, vær så snill og les denne boka her. Selv om du føler at historien om Harry Potter er ferdig, så er det her et helt nytt kapittel om en ny generasjon, og selv om de voksne har jo en del med i denne her å gjøre de også, det er ikke det. Men jeg som en stor, stor Harry Potter-fan, elsket denne boka her. Jeg var litt redd for at jeg kom til å føle at jeg på en måte hadde ønsket at jeg ikke leste den, fordi at jeg var så fornøyd med hvordan bok 7 slutta.
Men jeg angrer ikke, og som sagt, jeg kommer til å lese den om igjen og om igjen og om igjen, og jeg håper at jeg får muligheten til å dra til London og se på skuespillet, fordi det har jeg veldig, veldig lyst til. Har dere lest boka, så legg igjen en kommentar under her og fortell meg hva dere syns om den. Men vær så snill, la oss ikke ødelegge det her for noen andre, altså ikke skriv noe om hva som skjer eller noen sånne ting. Har dere lyst til å diskutere det med meg, så send meg en Snapchat eller send en privatmelding på Instagram eller et eller annet. La oss ikke ødelegge det her for noen andre som ikke har fått lest boka enda. Det er nok mange som kanskje går og venter på den norske versjonen. Så vi skal ikke ødelegge noe for dem. Tusen, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!